Hej, nu får jag lukka visa deg hvordan du kan lägga ett stappadiagram fra Excel inn i PowerPoint, inn i en slide i PowerPoint. Først får jeg lukka inn i mot Excel-skjall. Her har vi gjort et PowerPoint, nei, et stappadiagram ut fra noen tølun, og jeg tar ikke å kopiere dette her stappadiagrammet. Jeg kan enten si Ctrl-C, eller høyre klikka og kopiere. Nu har vi kopieret det, så får jeg inn i mot PowerPoint. Det er her, og if får man en slide, en nødja slide, if velger man en toma, og så kan man sette det inn her. Jeg kan si Ctrl-V, eller jeg kan si høyreklikk og sette inn. Jeg tar ikke bare Ctrl-C, og nå synes jeg at stappadiagram er kommet inn i PowerPoint. Og tar man gjør det på hendematen, så får man muligheter til at filtrere, altså her er 30 stapper per årstal som for noen, og hvis jeg ikke vil søke til dømes 2016, så kan jeg køre flo på en i år 2016, og si anvendt, så søker jeg ikke 2016, så søker jeg bare 2 årstal. Eller jeg kan velge, ikke søke stappen for jeg som først klaksukkersjukrus, og si anvendt, og så søker jeg bare hin. Eller jeg kan velge å søke alt, markere alle, og så anvendt. Så jeg for flo på en i ødlån, så søker jeg alt etter. Det som jeg nu har gjort er at jeg skapar en chat i middelen, hetta stappadiagrammet og stappadiagrammet i Excel, som er her. Og hvis det betyr til at hvis jeg brøyter og tal inn her, hvis jeg sier 20 til dømes her oppe, jeg vet ikke om du sørste, jeg har nå gjort 20 her, så brøyter så kommer det inn i stappadiagrammet her beint, og det kommer eisene inn i PowerPoint. Det brøytes her, det var 0, og hvis du lukker brøyte 8 til 0 her, 0, enter, så brøytes det, og du ser at det brøytes eisen her inne i PowerPoint nå. Det er en chat i middelen. Hvis jeg ikke vil ha en chat i middelen, så kan jeg sette det inne på en annen måte, så tar jeg i atter her og sier Ctrl-C, eller kopier, høyre klikk og kopier, for inne i PowerPointet, og får man nødja slide, får man bare en toma, og så kan jeg ikke si Ctrl-V, eller høyre klikk og innsett. Jeg får opp i innsett her oppe, og velger å sette den inn som en mynd. Nå har jeg sett det inn som en mynd, og dette mest til at jeg får ikke mulighet å ta filtreringer. Dette brøytes ikke til å si nå er dette av 0, her 2016, hvis jeg får inn Excel og sier til er 20, så brøytes det inn i min stappadiagram inn i Excel, men ikke inn i myndene. Men det gjør det inn i hesson. Altså hese sleitene. Så hendene her er sett inn på en annen måte vi mulighet her. Hvis du tok hese fram i en teltet og ikke tok Excel-kjallet vi, så er hendene her ikke brøtt teltet til, skal du ikke sies. Et som da jeg skal lese mest til at jeg har et design og her beint. Jeg setter bare inn som hentan dette stappadiagrammet, så vil det filtre designen noen, altså dette er blått, og at det som var Excel noen, det var ikke blått, det var absinkol og grått og blått. Og hvis jeg får opp her og brøyde design til dømes, brøyde til hatta designet, så synes jeg at det var ganske ikke godt. Her, så synes jeg her beint at det brøydes litene brøydet her, og jeg får trækgolv her, jeg har trækgolv i designen her, jeg har trækgolv her, men selv diagrammet det brøydes ikke til et antall mynter som jeg fikk fra Excel. Takk for det. Jeg håper at du fikk sintere hitling av hvordan du legger et stappadiagram eller et annet diagram inn fra Excel inn i PowerPoint. Takk for det.